Hva var det du sa? Jeg staker gamle på Facebook. Staker? Eller ståker? Ståker. Jeg staker henne. Nei. Nei, det kommer jeg ikke til å ta med. Skal jeg sitte sånn her? Nå som jeg har fått meg en ny tan, så føler jeg meg Kim Kardashian. Jeg drev med selvbrydding i natt. Har aldri gjort det før selv, så... Jeg kjøpte Ida Værg sin farge, og den var, ja, den var veldig bra. Føler meg jo freshere, men det er jo ikke så jevnt. Ole er her. Hei, hei. Hei. Han er på besøk i Oslo. Har litt ærender å gjøre, så da tok han flyet ned. Og så bodde han her i natt, så det var veldig hyggelig. Men i VRTL! Hei sammen folkens, og hjertelig velkommen til en ny video. I dag så skal jeg nok en gang expose deres hem... Og der kom Fredrik hjem, ja. Og så bråker vi litt. Der, ja. Yes, vi skal nok en gang expose deres hemmeligheter. Det begynner å bli noen måneder siden sist. Dere har kommet med masse hemmeligheter. Så, let's roll! Å, herregud. Jeg var venn med en sosiopat som ønsket meg død. Ha-ha-ha-ha. Not anymore, though. What? Ja, men hva faen, liksom? Jeg hadde freaka ut. Jeg hadde fjernet denne personen så fort som mulig. Her er den som skriver hentai porn. Da regner jeg med at dette her, hentai porn, er ikke det sånn anime porno eller noe sånt? Det er en tentakelporno vi så på Storkjernekollektivet den gangen, husker du det? Jeg har ikke sett på det. Jo, det var da jeg gikk tentakel. Vi har jo... Man hadde det på Storskjær. Det var fordi vi var nysgjerrig, det var greia. Jeg og en venn gikk tur med hunden hans. Når den bæsja, så la vi den i postkassa til naboen. Dette har jeg sett en sånn klipp av med Otto Jespersen for en stund siden, hvor han lærte kids å putte sånn fuge i postkassa til folk du ikke liker og sånn. Jeg husker det ble sykt mye rabalder, sånn, hvorfor lærer man barn å gjøre dette her? Han som er en voksen mann. Men æsj, så slemme dere, det må ikke dere gjøre. Fysj, jeg har sleiket kusina mi, men i jøsse navn, hvem er dere? Om du hadde hatt en hot fetterolle, kunne du ha sugt den da? Nei, jeg tror ikke det. Du tror ikke det? Du tror ikke det? Jeg er utvist, og det eneste jeg tenker på er at jeg ikke får sett den kjekke gymlæreren på 2 måneder. For det første, hva har du gjort for å bli utvist i 2 fuckings måneder? Det er lenge! Hvis man gjør noe fucka med et skap eller et eller annet, så blir man utvist i, hva da, 3 dager? Hva er det du har gjort for å bli utvist i 2 måneder? Det er helt sykt! Hvis det er det som er dine største worries her, så... Jeg tente på en søppeldunk og ga min bror skylda, så han ble politianmeldt i stedet for meg. Det hadde jeg sikkert gjort selv om jeg var kid, hadde blitt livredd. Jeg og et par veninner, faktisk, det var når jeg gikk restaurant og matfag, andre videregående, så tente vi på, eller veninna mi da, satte fyr på en sånn søppelkasse i et busskur, fordi det hadde hun gjort før, og det hadde hun kontroll på. Og så tok jeg hele driten fyr, og på skysstasjonen så er det jo masse kameraer og sånn, så det kom jo Securitas ut, og vi bare, og så ble vi værende der, som de drittungene vi var, og de bare, hva er det dere driver med? Det var ikke vi, bare vi har dere på kamera og sånn. Og så bedde de om navnene våre, så sa vi navn til andre i klassen og sånn. Det var jo uff. Hørte mamma og pappa pule. Det er veldig mange som sliter med, holdt jeg på å si. Det er, jeg får det fra veldig mange, og så mange som spør hva er det jeg burde gjøre. Men det jeg anbefaler er, om du synes det er jævlig å si det til foreldrene dine face to face, så skriv en melding eller skriv et brev at jeg har hørt dere ha sex, og jeg synes det er veldig ekkelt. Fordi hvordan ellers skal man gjøre det? Det er jo bedre å si det sånn enn å fortsette å høre. For de kommer til å bli superflaue om du sier at du har hørt dem, så da kommer de til å stoppe. Eller å være stille da. Ble så sykt kåt midt i timen en gang. Jeg hadde mensen, så gikk på do og fingret, men så kom noen inn. Jeg også blir superkåt når jeg har mensen. Ja, det er kleint at noen kommer inn da. Jeg har pult fetteren til typen min. Ja, da håper jeg i så fall. For det første, æsj, ikke gå på familie til kjæresten din. For det første, når du har kjæreste, ikke gå på noen. Jeg håper for hans del at dere ikke var i et forhold da. Fordi det er skrudd nok å være utro i seg selv, men hvis du skal være utro i fucking familiemedlemmet, nei. Fish! Purte en fyr for noen måneder siden, fant ut at han var storebroren til venninna mi nå for en uke siden. Men er ikke det rart at man ikke vet det fra før, hvis man har en venn om hva slags brødre denne venninnen din har? Ja, jeg så venninna mi hadde sex, og vi var 12 år. Vi var alene hjemme. Ja, det...
jeg har jo selv gått inn på venner som har hatt sex, og man blir jo litt forstyrret. Man gjør jo det. Man vet liksom ikke helt hva man skal gjøre, men dere var 12 år, det er jo hinsides tidlig da. Oi, jeg pulte en fyr i kirken. Ole, du som er kristen, kunne du hatt sex i kirka? Nei, jeg tror ikke det. Nei. Det hadde jo det, det som ikke er lov, det er litt gøy. Men det er litt disrespect da. Jeg så ned på pikken til han sykkellæreren jeg hadde på et sykkelkurs i Valsnesfjord i sommer. Men altså, det er mye mer vanlig enn hva man tror, at blikket bare rup, spesielt i sykkelshorts, fordi da får man jo gjerne en liten bul. Du også ser, du, Ole er sånn der, se på han, se bulen. Ole er veldig glad i bul. Jeg tar dusjhodet og tar den hare strålen på klitten. Jeg kommer faktisk. Det er ganske kul. Altså, det er jo veldig mange jenter som gjør. Å snu om. Jeg har akkurat funnet ut at dusjhodet vårt også gjør det. Jeg skjønner ikke hvorfor jeg ikke har prøvd det tidligere. Men jeg kommer ikke av det. Eller jeg har ikke gjort det så lenge da. En gang spiste jeg 32 pølser på 17. mai. Tror det er rekord. Å fy faen. Da hadde jeg trillet hjem igjen. Æsj, jeg klarer også vidt én pølse. 32. Å fy faen. Jeg var på besøk med fire av bestevennene mine. Jeg var på do, og jeg hørte de snakke dritt om meg. Jenter er så dritt av og til på ungdomsskolen, og i hvert fall når man er i en flokk. Fordi da er det sånn, husker det da jeg var liten også, så var det, jeg fungerte godt med en til jente. Men hvis vi var tre, da var det alltid to mot en. Det var sånn, de gikk ikke an å bli venner alle sammen, for det var alltid en eller annen som ikke ville, eller som følte seg utenfor, eller så, ja, det er ikke noe ordentlig. Eller konfrontere de, snakk med de, si jeg hørte hva dere sa, kan dere ikke si det til meg i stedet. Bæsja under puten til broren min. Ja, det er veldig mye bæsj og tiss og sånn, mye væsker inni her. Kjenner jeg blir litt nervøs. Hvorfor alle dager gjorde du det? Vi sneik oss ut i natt og drakk. Å, herregud. Det der, altså, sånn der tror man er veldig populært å gjøre nå, men det der har man gjort i alle år, og jeg husker første gangen jeg drakk alkohol, det var hos en kompis, jeg var veldig, veldig ung. Det var rett etter jeg flyttet inn i en fosterfamilie. Kom hjem, og det lukta sprit av meg, og jeg prøvde å skjule det. Man kommer jo ikke unna det. Blir du tatt i gangen av mamsen eller papsen eller noen av voksne, så de ser jo det. De lukter det, og de ser det. Og da har man brytt en tillit, og det gjorde jeg. Det var flaut. Ut og ubehagelig, og ja, bruker 500 til 1200 kroner på energidrikk hver måned. 1200 kroner. Ok, si en energidrikk koster 25 ganger 30, som er en måned, da er det 750. Så noen måneder så drikker du to energidrikk om dagen. Det er ikke bra. Det er helseskadelig, det må du slutte med. Fant mamma sin vibrator, har traumer for livet. Nei, uff. Æsj, og så begynner man å se for seg det der, at foreldrene sitter og bruker det der, så blir man ødelagt. Jeg forstår at du har traumer. Det kommer til å gå over, du kommer til å huske det, kanskje for alltid og for resten av ditt liv, men det kommer ikke til å påvirke deg like mye om en stund. Så jeg skjønner at det er fryktelig ekkelt akkurat nå, men du må bare tenke at voksne, trenger ikke tenke på det, men voksne trenger også å kose seg litt, og det er helt greit, men barn skal, det har en gjemt en dårlig. Ikke bra, mamma. Jeg har ikke noen syke hemmeligheter, men en ting alle skal vite er at alle som ser på skal like og abonnere. Yes, jeg har akkurat fått 93 000 faktisk. Så jeg hadde satt så enormt stor pris på om dere hadde lyst til å trykke på abonner. Det er helt gratis. Husk å trykke også på bjella, fordi da får dere varsel når jeg legger ut video. Det er et eller annet som har skjedd med kanalen min nå, og algoritmen er ikke med meg i det hele tatt. Jeg har snakket med YouTube i London, og så visninger er, ja, helt for jævlig akkurat nå, så jeg trenger deres støtte som bare faen. Jeg elsker å få dick pics. Det er jo noen som gjør det, og det er jo mennesker som deg som gjør at gutter fortsetter å sende dick pics. Jo, men jeg så kan like å få dick pic, men da må det være fra en person som jeg er sammen med, og som jeg har et forhold til. Hvis det kommer random, så det er så veldig ekkelt. Og jeg er så glad for at jeg ikke har åpent snap, fordi at da er jeg, når man har det, så bare renner det inn baller og stake. Det er jo digitalisert blotting, det er jo det der. Det er jo ikke lov. Har et crush på deg. Ja, det er din sykeste hemmelighet, at du har crush på deg. Ja, ok, den er grei. Jeg hadde en periode i 4.-5. klasse hvor jeg spiste viskelær. Rått, eller sånn, eller? Jeg har forelsket i en gutt, men han driver og hooker med Heather. Hashtag tristliv. Det verste jeg vet er å crushe på noen som ikke vet at du finnes, eller som
vet at du crusher, men som driter I det, fordi han crusher ikke tilbake. Og så lett man liker noen, så liker noen andre. Det sånn er livet, det hardt og brutalt, og da, ja. Jeg og en venninne brøt oss inn på skolen for å bruke nettet der. Det tror ikke jeg du den eneste som gjør, fordi internett blitt veldig strengt I mange hjem, og da tyr barn til innbrudd på skoler. Hvordan gikk det? Ble dere tatt? At jeg liker en fyr som liker å synge. Folk på skolen sier det trash å like sånne gutter. Men I alle dager! Man liker vel for faen meg det man liker, så enkelt det. Syng, det jo dritfett. Plutselig blir han kjempekjendis og stjerne og blir kompanjon til Harry Styles. Da kan de angre da. Jeg har torturert en flue. You're a sick girl. Da jeg var yngre, så husker jeg at kusina mi pleide å rive av beina til stankelbein, og så sier hun sånn, hihi, se, de kan fremdeles gå. Og så hadde hun det I sånne glassbokser og sånn. She turned out good, though. Jeg og bestekompisen min pleier å tilfredsstille hverandre, runking og fingring. Da man friends with benefits. Jeg klarte å knekke av en pølsebit I tissen. Ok, så denne personen har puttet da en pølse I tissen, og så har den knekt. Ja, Når jeg sto I dusjen, så hadde jeg glemt å låse døra, og så kommer stefaren min inn, og han stirrer. Ok, det noe røde flagg og bekymringsmeldinger som burde sendes inn her, fordi det jo ikke greit I det hele tatt. Ikke akkurat kjempehemmelig, men jeg mamma til to dokker. Eli og Ava, Eva, jeg 36. Mamma til to dokker? Så koselig. Ja. Men jeg vet jo at det ganske mange som kjøper inn sånne her realistiske dokker som oppfostrer disse her da. De blir jo værende babyer for alltid. Så, ja. Jeg greier ikke gå med kjole selv om jeg jente og har mye tanker om hvilket kjønn jeg egentlig Jeg helt lik som deg, eller jeg vet med meg selv at jeg føler meg som en jente, at jeg en jente, men jeg også ikke noe fan av å gå I kjoler, at jeg føler meg ukomfortabel, det ikke det at jeg har så problemer med å være feminin, men med kjole så føler jeg meg sånn superfeminin. Før så gikk jeg bare I kjole på byen og sånn, men nå, jeg klarer ikke det lenger. Jeg kjøpte meg en kjole som jeg skal prøve å bruke på bursdagen min, og som jeg gleder meg litt til, fordi den veldig fin, men samtidig så føler jeg meg veldig ukomfortabel, så jeg føler den. Det jo ikke sikkert at du født I feil kropp bare på grunn av det. Jeg har jo flere veninner jeg som ikke liker å bruke kjole, og det jo bare preferanser, og det trenger ikke ha noe å si I det hele tatt, om det fordi du eventuelt født I feil kropp. Det kommer jo, noen bare liker det, noen liker det ikke. Men jeg håper at du finner ut av det. Heier på deg. Jeg tar meg navlen og lukter på fingrene etterpå. Jeg synes veldig synd på Markus hvis han ser på denne videoen, fordi det verste han vet navler, og noen ganger så sender jeg snap til han, videosnap, hvor jeg tar meg selv I navlen, og han brekker seg. Jeg synes det kjempegøy. Så sånn venn jeg da. Lukter det noe spesielt da? Har du tatt deg selv I navlen og lukta på det? Oi, det lukta litt annerledes. Jeg liker å fikle med navlen, men å lukta på fingeren etterpå, det veldig deilig å Jeg synes ikke det var så... Men jeg jo nydusja. Bare ikke gjør det når du ute blant folk, for det jo ikke akkurat delikat da. For 3-4 år siden hadde jeg et crush på deg. Guess how I found out I was gay. Og hun her har jeg pratet med litt på Instagram, og hun dritsøt. Men det veldig gøy. Så bare hyggelig. Altså det så mye sånn voldtekt og overgrepsgreier innad familie her, at jeg blir helt ødelagt. Og jeg vet ikke hva jeg skal svare på det. Fordi jeg synes det så ubehagelig, og da må jeg bare tenke meg til hvordan det for dere, men alt jeg kan anbefale dere jeg kan skrive noen telefonnummer her som dere kan ringe til, fordi det sinnssykt viktig å gjøre det, og jeg håper at dere tar tak I det. På den siste jeg fikk nå her, så står det parentes at foreldrene mine vet, så det veldig bra. Da har man kommet et steg, og man har voksne som kan hjelpe deg videre og hjelpe deg med å finne ordentlig hjelp. Men det ganske mange barn og unge som ikke tar kontakt med noen, og som sitter inne med det her selv, og det kan ende opp mye verre enn man kanskje ser for seg, fordi at man ikke får lufta det. Hukket opp med noen mens begge var innlagt på sånn mentale sykehus. Eller vanlig sykehus. Det så syk. Det som kom for kartelse. Hvorfor henger jeg meg opp I det? Men det her høres ut som en sånn film. Sånn her, man går I korridorene og så plutselig på andre siden av korridoren der så står drømmepersonen og du bare blir forelsket og så blir hun eller han forelsket, og så bare danser man wienervals nedover gangen. Og så ender man opp I en eller annen seng, og så, ja. Jeg dreit på meg på vei hjem fra skolen. Oh no! Og så fryktelig behagelig å gå resten av den veien hjem.
Og fy faen. Vi slo ihjel en kanin til en på internatet som var jævlig slem med den. Den døde humant. Ok, men jeg forstår at denne tanken her er god, og at dere følte et ansvar. Men det er ikke lov, så ta den med hvis dette her skjer hos noen andre, eller hvis dette skjer igjen med dere sammen. Ta den med til en dyrlege. Få den omplassert, hvis det er mulig, hvis ikke den er så dårlig. Fordi dette her er å bryte loven, så ikke ta den i egne hender. Men kontakt politi, Dyrevernalliansen eller NOAH eller noen av disse her som vet hva du skal gjøre. Mistet jomfrudommen min som 13-åring på en senterdo med en fra chatroulette. Bruker folk chatroulette enda? Det der satt vi og brukte i timene på videregående. Da satt vi og snakket med folk på chatroulette og sånn. Det er skittent, men det er jo litt spennende også da. Men tenk, altså, vær forsiktig, fordi plutselig så er det ikke den personen. Selv om det er en person du ser på webkamera, så kan det være lokkemat. Så er det en eller annen gris som... Det var de jeg rakk for nå. Dere er noen syke jævler. Jeg synes det er kjempegøy, og jeg håper jo at mye av det her stemmer. Dette som ikke er så farlig, det håper jeg stemmer. Fordi dere er noen av de å hoppe over. Nå er vi snart 100 000, det var så fett å få det til ut av året her. Begynner å få igjen, sakte men sikkert, mye mer motivasjon. Neste uke tenkte jeg å filme 24 timer uten snus. Kjenner jeg gruer meg veldig til det. Jeg skal ta det en dag hvor jeg gjør mye, sånn at jeg kan vlogge litt og det blir litt mer sånn. Vi snakkes i neste video, dere. Ta vare på dere selv. Ikke gjør så mye dumt, da. Vær snill med hverandre og ikke drep hverandres dyr og sånn. Love you guys. Hei da.